Testosteron påvirker funksjonen til de fleste vev i kroppen. Store doser anabole androgene steroider kan derfor gi mange ulike virkninger. Den anabole effekten gjør at proteinsyntesen i musklene går raskere, noe som fører til rask økning av muskelmasse og styrke, og kroppen restitueres raskere. Dette er effekter brukerne ønsker, men dessverre kommer disse effektene sjelden alene. Hormonsystemet vårt er et velbalansert system, og ved inntak av anabole steroider kan det bli ubalanse som også gir uønskede virkninger. Hormonendringer og rask muskelvekst kan føre til strekkmerker. Sener og senefester utvikler seg ikke i takt med muskelstyrken, og dette kan resultere i avrivninger og skader på senefester og i muskler. Den raske muskelveksten kan også gi kramper og store muskelsmerter. I huden vil talgkjertlene bli stimulert, og kan gi fet hud som utvikler seg til store verkende kviser. Hvis ungdom bruker anabole steroider i puberteten, kan det oppstå vekstforstyrrelser med risiko for tidlig lukking av vekstsonene i skjelettet. Resultatet kan være at slutthøyden reduseres med 5–10 cm. Bruk av anabole steroider kan gi økt salt- og væskeansamling i kroppen, og dermed være en medvirkende faktor for høyt blodtrykk. Hard styrketrening i kombinasjon med høyt blodtrykk øker belastningen på hjertemuskulaturen. Siden hjertet er en muskel, kan steroidbruk føre til at også hjertet vokser. Dette kan særlig være et problem for venstre hjertekammer, der blodet pumpes ut i kroppen. Hjerteveggene kan også bli tykkere og stivere, noe som påvirker pumpefunksjonen. Over tid kan dette føre til hjertesvikt. Vi vet også at steroider påvirker fettkonsentrasjonen i blodet. Det blir mindre av det snille HDL-kolesterolet som transporterer fettet fra vevene til leveren, og resultatet kan bli åreforkalkning, og dermed økt risiko for hjerte- og karsykdommer. Anabole steroider kan også være giftige for levercellene, siden den kjemiske strukturen er lite nedbrytbar i leveren. Også nyrene kan påvirkes ved at produksjonen av hormonet EPO stimuleres. Dette hormonet påvirker beinmargens produksjon av røde blodceller og kan føre til blodpropp. Dette er noen av de negative virkningene både mannlige og kvinnelige steroidbrukere kan oppleve. I tillegg finnes det en rekke kjønnsspesifikke virkninger som illustreres i en egen video. Anabole steroider virker ulikt fra person til person og vil kunne gi ulike symptombilder. Noen får mange plager raskt, mens andre får færre eller etter lang tids bruk. Dette varierer avhengig av for eksempel preparattype, dosering, genetiske forskjeller og debutalder. Det er spesialisthelsetjenesten ved enheter for rus og avhengighet, tverrfaglig spesialisert behandling, som har ansvar for denne pasientgruppen. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt med oss på mail eller telefon for en uforpliktende informasjonssamtale.